Oi! Sorry. Løype! Jeg hørte deg ikke, sånn at jeg... Du hørte meg ikke! Jeg skriker jo løype 4 meter tilbake! Ja, men... Går an å vise litt hensyn, da! Det er råjogging rundt på stien her! Det er du som er... Du råsykler, da. Oi, det var ikke... Du, beklager. Jeg, det var ikke... Du er gæren, eller? Herregud! Det var ikke dere jeg var ute etter, så beklager. Men går det bra? Kom igjen, nå bare, vi bare går hjem med sånne folk som tror de er hele skammen det der. Må lære å se deg for! Ja. Vis hensyn! Er det din sykkel? Det er min sykkel, ja. Å, ja. Du har jo tatt ut all lufta i dekket nei, mitt. Nei, jeg bare hørte at det visla litt, og så tenkte jeg bare å stoppe lekkasjen. Hva er det for noe galt med deg, ja? Nei, jeg bare prøvde. Det er helt sikkert. Han står og tar på. Og hva har du gjort med pumpa mi? Ødelagt pumpa, ass? Nei, jeg bare hørte noe. Hæ? Jeg prøvde å hjelpe, men pumpa kan jeg jo erstatte. Da. Det tror jeg vi skal bli enige om. Innerst i Strandveien er det gul hytte. Der er vi. Jeg regner med at du dukker opp der med en sånn. Ja, det kan jeg gjøre. I løpet av dagen, liksom. Ja. Kanskje også du skal slutte å plage syklister? Ja, det har jeg ikke som for vanlig. Ja. Sykle sånn midt i veien. Går det bra, eller? Ser det sånn ut, eller? Faen, de kjører og presser meg veien på den måten her! Jeg kan hjelpe deg med sykkelen hvis du... Ligg unna meg! Kjør! Du kan si til kompisen at jeg har kjøpt sånn der sykkelpumpe. Jeg driter i pumpa! Jeg driter i deg! Bare... Dra! Arbeid! Å, Gud!